Da skal vi over på en litt spennende dessert. Da skal vi lage omelett. Omelett, du hørte helt rett. Det helt likt som en vanlig omelett. Eneste forskjellen her at vi bruker litt sukker istedet for salt og pepper i omeletten. Dette her en klassisk fransk metode å lage dessert på, som veldig godt. Ikke like mye brukt nå i dag, men likevel så det viktig å kunne det. Vi skal da altså lage en omelett. Da har vi to egg som vi visper sammen med bittelitt grann fløte og litt sukker. Dette stekes så i stekepanne i smør. Olje ikke så godt å bruke når man lager en dessertomelett. Når vi lager dessertomelett, så lager vi den ikke like tykk som vi ville gjort hvis vi hadde hatt en omelett med grønnsaker og kjøtt eller annet pålegg. Det vi skal gjøre med den dessertomeletten her, skal vi fylle den. Vi har laget en kirsebærkompott som vi dekker ca. 1/4 av omeletten med. Og så bretter vi da over dette her og serverer den sånn som det. Nå ser vi han begynner å sette seg godt allerede meste, så da kan vi ha på litt kirsebærkompott. Da har vi en helt perfekt dessertomelett. Avslutningsvis nå så tar vi og har på godt med melis på toppen. Så skal vi glasere den, rett og slett så den blir karamellisert og deilig. Det kan gjøres på to måter, enten med å bruke en slik en som dette her som jeg bruker, eller man kan bruke en stekegaffel som man har varmet veldig opp og lage et grillmønster i. Veldig godt med pisket krem, eller pisket krem fraiche, som jeg smakte til med sukker og litt desserturter.